på Summer in the City i London, og fordi grunner så har jeg med meg Hansi. Hansi, si hei! Hei! Hansi, hvor tidlig stod du opp i dag? 10 på 5? Stod du opp først 10 på 5? Nei, jeg stod opp kvart på 5. Jeg stod opp halv. Den der i veien. Det var bedre. Det er bedre. Jeg er sånn out of frame. Neida, ikke så veldig. Nå er du in frame. Nå er jeg in frame. Og så flydde vi. Og så flydde vi. Ja. Nei, først tok vi ferge. Først tok vi ferge. Jeg skulle egentlig filme på ferga. Jeg bare var for trett. Ja, det var fordi ferga gikk kvart over 5. Ja, ikke sant? Så det er ikke så rart. Og så tok vi fly. Og så er vi jo i en annen tidszone nå enn når vi er hjemme. Ja. Så... Jetlag, altså. Solid times jetlag. Jepp. Nemlig. Men det er nok, det altså. Det er nok. Det er nok. Ok, og så kom vi hit, og så har vi vært på paneler. Først var vi på det der... Agenttingen, ja. Skal du ha agent? Eller ikke. Eller ikke. Og hva slags Hva agent gjør en agent? Hva gjør en agent? Og ikke minst, hva er forskjellen på en agent og en manager? Ja, eller var det på musikkpanelet? Det var på musikkpanelet. Ja, på musikkpanelet. Okay. Ja, skal du ha en agent, eller skal du ha et MCN, eller et eller annet sånt? Ja, hva skal du ha? Og hva skal hvorfor? du ha? Og hvorfor skal du ha, ikke ha det? Ja, det var langt mer interessant enn jeg hadde regnet med. Ja. For vi gikk dit egentlig mest fordi det ikke var så mye annet å gå på akkurat da. Ja. Og så var vi på noe lignende. Ja, vi var på noen YouTube-greier. Hva snakket du om da? Penger. Hvordan tjene penger, eller egentlig Hvordan fungerer egentlig? Titlet på panelet var monetizing, så liksom hvordan... Men de snakket ikke noe om hvordan du monetiser. De snakket egentlig bare om hvordan du tjener penger utover YouTube. Ja, det gjorde de. Det var også interessant og ganske morsomt. Selv om ikke så veldig relevant da. Nei. Sånn for vår del. I hvert fall ikke for din del. Nei. Jeg er bare gjest, ja. Det er du som er proff her. Og så var vi... spiste vi is. Det var en viktig del av dagen for det. Ja, men vi fly. Vi bor rett ved en flyplass. Rett ved en flyplass. En flyplass jeg aldri har tenkt på før. At det eksisterer en gang. Det er ingen som flyr dit. Det er bare å fly der hele tiden. Ja. Jo, så var vi på How to Vlog Like a Pro, eller hva den heter for noe. Det var vi. Ja. Det var både relevant og interessant. Han kunne pratet i sikkert 3 timer om han hadde fått lov. Minst. Ja, minst. Han fikk ikke lov. Nei, han fikk ikke lov. Han hadde en time på seg, og siste 4 punktene på lista hans ble liksom... Han sprang gjennom den, det var gøy. Selv om jeg gjerne skulle ha hørt hva han hadde å si om saken. Og så var vi på musikkpanelet, og det var egentlig litt kjedelig. Og det var litt trist. Ja, det var det. Det var bare... Nei. Og så har vi spist pizza. Nå har vi spist pizza. Det var veldig god pizza. Veldig god pizza. Og enda bedre tiramisu. Ja, mulig. Og nå er vi veldig trøtte, fordi... Der kom fly nummer 2. Ja. Sånn går det hele tiden her. Så blir det interessant i natt. Tror du de går om natta? Nei, jeg håper de ikke går om natta. De kan ikke ha en flyplass som heter City Airport, som ligger midt inne i sentrum, som det flyr på. Det er jo ikke sentrum. Det er et slags sentrum. Det er sentrum av det området her. Og nå er klokka... Hva er klokka? 5:30. 5:30. Men i hodet mitt er det klokka sånn 9, i hvert fall. Hva er det jeg sier? Jetlag. Ja, jetlag. Nei, den er 10. 10? Nei. Du sto opp 5. Ja, men i England-tid blir jo det 4. Og nå er klokka... 5:30. Så da har du vært våken i... Alt for lenge. 14,5 timer. 14,5 timer. Jeg bruker jo å være oppe lenger enn det, men jeg har jo tatt fly og... Sovet lite og vært på paneler og sånn. Ja. Så nå skal vi bare slekke inn. Nå er det pysjbukse. Du skal redigere vlogg. Nå er det pysjbukse og redigering og sånn. For alle penger. Jeg skal sikkert Snapchatte. Du skal sikkert Snapchatte. Er du offentlig på Snapchat? Nei, men det skulle jeg egentlig vært. Jeg var ikke klar over at jeg var det. Da må du bli det. Ja. Så kan vi name-droppe. Ja, for
følger han sin på Snapchat. Han mye mer interessant på Snapchat enn meg. Så, ja. Ok, ser mer av han og meg i morgen forhåpentligvis, kanskje, ja.